Har vi bobil på vei hjemme, en sånn campingbil, så tenkte jeg at du, den bussplassen du kan strømme den på, så kan du bli med oss da, med campingbil. Da kommer ikke vi hjem i da. Nei, nei, vi skal jo hjem i morgen da. Det går bra det. Nei, den la oss også, de som vi holdt på det, jeg var jævlig. Det er ikke mange ganger det da. Det er en verdensklasse. Og Bård hadde ikke total nattekrampen bort i benken der. Da var det så klart at når du skårer på Marini, så slipper du en mål rett etterpå. Så er det deres skyld, for at du ler så jævlig. Du greier ikke å holde på fokus på det du skal. Nå må du kjøre denne videoreparasjonen, så vil jeg lære deg det. Nei, jeg er ikke langt til Johan, så jeg får flopen på meg. Så vi har flopen, men! Jeg har begynt å legge kamper sånn som du gjør distriktspolitisk. Så...